Den invaderende vannplanten Camalorte fra Sør-Amerika holder på å ta fullstendig over i hele Rio Guadiana. Det er enda verre lengre oppe i elven, i nærheten av Medellin. Men akkurat her i Mérida er det ganske ille også. Her er det en brod som driver og klipper løs Camalorte og hiver den opp på land. En båt. Det er omtrent som å pisse i bukser for å holde seg varm. Det er et skikkelig miljøproblem dette her. Her kreves det mye, mye mer innsats. Ikke én båt. Det burde vært 100 båter i kampen mot dette faenskapet. Og det verste av alt er at frøene denne planten kan leve i 20 år, leste jeg på Wikipedia. Dere ser den klippe løs nok så store mengder denne båten, men det er bare så sinnssykt store mengder med Camalorte at det verker som en fullstendig tapt kamp. Nei, jeg håper at vannmyndighetene klarer å gjøre noe med dette her problemet.